Hei, hei, Monica her. Denne gangen så har jeg prøvd meg på et kort med bruk av stempler, dice og diverse medium. Og jeg starter med stempelsettet Crazy Birds Mini fra Team Holtz og putter det i stemplingsplattformen for å stemple de med svart stempelsverte. Og bare går over og stempler de et par ganger for å få et solid svart trykk. Så skal jeg lage meg et par bakgrunner, og her bruker jeg stempler fra papirdesign, hvor jeg lager meg en bakgrunn fylt med tekst. Jeg synes disse passer perfekt, siden det er litt forskjellige fonter og diverse, og stempler det på kraft. Helt til slutt har jeg tatt stempler på en akrylkloss for å fylle inn der jeg synes det trengs litt mer. Og synes dette stempelsettet her lager ganske tøffe bakgrunner når du benytter deg av de forskjellige fontene. Så skal jeg stanse ut motivene mine og legger dicen på og kjører de gjennom maskinen. Jeg stanser også ut litt andre elementer som hus og forskjellige andre former. Og kjører igjennom. Så har jeg funnet fram litt Cosmic Shimmer og går over et par av elementene mine. Og de som ligger øverst til venstre har jeg allerede gått over med maling på. Så lar jeg det tørke. Og så får de ligge der, mens jeg skal gå inn med litt grit paste oppå en ramme jeg har stanset ut. Og smører et tynt lag over hele ramma. Og så skal den få ligge og tørke. Så har jeg funnet fram en embossing folder som jeg legger den ene biten jeg har hatt maling på. Den er tørr nå og kjører igjennom. Og dette er en 3D embossing folder fra Team Holtz. Og ser sånn ut. Det blir ganske kult. Og så skal jeg gå inn med litt malingen for å få disse elementene til å poppe litt. Og så lar jeg den tørke. Før jeg skal lime på noen andre elementer jeg har stanset ut. Jeg har funnet fram litt hvit stempelsverte og går over kantene på husene jeg stanset ut i svart kartong. Og så limer jeg disse på biten min. Blir en liten by i bakgrunnen min her. Sånn. Og så legger jeg oppå en stempelkloss, og så får de tørke. Da har jeg kortbasen min, og skal bruke noen former for å stanse ut kortbasen min. Og kjører den gjennom maskinen. Og på mønsterpapirene mine så har jeg valgt en størrelse mindre. Og kjører igjennom begge bitene. Går over kantene med svart stempelsverte. Og også på tannhjula mine. Og så er vi tilbake på ramma mi igjen. Her klipper jeg opp litt mønsterpapir tilfeldig. Og så har jeg funnet fram noen gelatos og
distress clients som jeg putter på litt farge på rammen med. Og bare har valgt meg farge litt sånn tilfeldig og går over med en våt serviett for å få det til å gå ordentlig inn i rammen. Sånn. Og så begynner jeg å lime papirbitene mine på. Og det limer jeg på med matt medium. Og limer det rundt hele rammen. Og når biten er på, så skal jeg gå over med litt glaze, eller man kan bruke glossy accent. Og bare går over alle papirbitene. Og får jeg noen bobler, så stikker jeg det ut med en nål. Og så lar jeg den tørke. Så jeg kuttet ut to biter til å ha på innsiden av kortet. De har jeg festet dobbeltsidig teip bakpå, før jeg limer de inn i kortet. Og for å skape litt mer lim, så valgte jeg å bruke stiftemaskin for å stifte disse på. Og så limer jeg panelene mine på forside og bakside, noe som gjør at det skjuler stiftene jeg har stiftet. Så skal jeg lime på tannhjulene og finner plassering til de. Ta på lim og setter de på. Sånn. Og så skal jeg ha på panelet mitt og fester det på 3D-teip sånn at det skal stå litt ut fra kortet og limer den på. Og så skal jeg feste på rammen, men velger å gå over med litt svart stempelsverte på kantene av denne. Og så putter på lim og plasserer den på topp. Setter på 3D-teip på fuglene og limer de på rammen. Sånn at det ser ut som de står oppe på selve rammen. Og da var jeg i mål. Jeg håper du likte kortet og ble inspirert til å finne fram litt stempel og stemple litt bakgrunner og motiver. Jeg ble veldig fornøyd med det og synes det ble et kult kort. Og det var det jeg hadde. Har du lyst til å abonnere på Scrappiness sin YouTube, så klikker du på abonner-knappen. For oppdateringer, så klikker du på bjella. Da sier jeg takk for meg, og ha det bra!